her i VM-kveld, der målet ifølge vår quizmester Bård har vært å lære folk litt om hvordan ting var i gamle dager. Så da lurer jeg på, Bård, hva skal det handle om i dag? Kjære Anne, i dag så skal det handle om hvordan selve øvelsen har forandret seg, for det kommer jo stadig nye VM-øvelser. Jeg var nysgjerrig på hvordan disse øvelsene var i gamle dager, og jeg har snakket med en ekspert på dette temaet for å lære litt mer. Nå skal vi inn på skimuseet, og jeg skal ha med deg, Aronsen, Oslo-Rosen. Ja, her er det bare vås og skyriball og løgn. Det er ikke løgn, nå skal du vite. De har stilt ut gamle ting, de sier folk har greie på det. Det er ljug og rom. Ja, men det tar vi etterpå. Hva er det for noe? Det er en sneipbøtte. Ja, og hva er det fineste har de sett utenfor? Gamle sneipene til brødene Rudd. Plassert her. Ja. Vær stille nå. Hallo, Tufte Johansen. Velkommen til skimuseet. Yes, det blir glede meg veldig. Eller skimuseet. Jeg har veldig lyst til å starte med litt polarhistorie. Ja, dette er skia de faktisk brukte. Ja, det er Nansens ski, og Nansen sverget til bare én stav. Han brukte aldri to, han. Han brukte fire eller åtte staver. Ja. Han brukte, hvorfor vet du hvorfor han ikke gjorde det, eller? Nei, han syntes det var mer elegant og verdig, og han følte at han fikk en annen form for balanse. De brukte også to kajaker når de skulle passere åpent vann. Hjalmar Johansen og Nansen. Så tar de altså kjelken oppå, så heiser de seil, og så som en katamaran farer de av gårde. Åh, så de brukte vind. Er dette også feil? Ja, dette har jo ikke noe på skimuseum å gjøre. En gammel båt som de brukte som toalett på den tiden. Det er ikke toalett. Jo, dette var dassen til Amundsen. Han dreit der og pisset der. Hva er dette gjør på et skimuseum? Det er ikke jeg! Jeg må ta meg en tur ut. Ja, det synes jeg skal gjøre. Åren, ser du? Ja. Den er laget av... Baller, vet du! Det er baller! Nå er det nok. Nå skal jeg ta over dette her. Dette er korte ski! Dette er breiski, som det ble kalt. Det er ikke pulk, altså. Nei, det har ingenting med pulk å gjøre. Og dette her, ja, ganske riktig. Han jobber på sirkus. Dette er grevlingen Knut, som pleide å plage skiløperne. Dette er da lua til Nansen, som han brukte som caps. Og dette er altså da ungen som Nansen fødte på Sydpolen. Og han amma ungen. Hvordan da? Vi har gitt melkesyre. Han snittet opp i låret, så sugde ungen melkesyre rett fra låret. Ja. Dette er veldig interessant. Dette er ikke interessant i det hele tatt. For dette er ikke skis, dette er en skjei, det ser jo alle. Nå skal jeg bare høre hva du sier dette er for noe. Skal jeg se om det er riktig. Dette er skistaver som er brukt på slutten av 1800-tallet. Vi kan være ærlig med deg. Du er fryktelig charmerende. Ja, nå er vi kommet til Finnmark, og det som er spennende er jo hvorfor er skiene så forskjellige? Ja. Se på det. Det lukter veldig godt. Vi. Og her har vi geværet til Erik Kolfoss. Ja, da er jeg så spørre deg. Frøken, er de bunnet til skien slik støvlen er bunnet? Og kan en stakkar treffe blink med sitt gevær slik skiskytteren gjør? Eller, for å si det rett ut, er du ledig? Nei, dessverre. Ikke. Nei. Men, okay. Men det er korrekt. Men da har jeg lyst til å si en ting, at det du sier om dette her er ruskende gærent! Og alt dette museet er feil! Det du sier er vås og løgn! Og fanter de, og det er så synd! De forbannere! Her er dagens spørsmål. Utover på 70-tallet ble det mer og mer vanlig med glassfiberski. Hvem var den siste verdensmester på treski? Send det alternativet du tror det er til 1987 med kodeord LOS. Hvorfor har du plassert Nansens gamle grønn-anorak utenfor museet? Altså, det blir for dumt! Lykke til! Det er gærent! Det er søppelbøtte. Det er dritt! Ja,